om att överkomma riktigt med färden med vänster och vänster helt upp och skiltet som indikerar att vänster är lucka. Vi ber också om att ingenting blir passerat ut i mittkommen eller med våra nödutgångar. Vi kan ta ett par minutter för vi har kommit fram till vår parkeringsplats. Så bruk tida på att titta lite runt oss och passa på att ingenting av verdi gjemmer seg här hos oss. Når dere får lov til å reise dere, vær litt forsiktig når dere åpner hattene, slik at ingenting faller ut, og pass på at dere får med alt av bagasje og taxiboksa. Vi i Thomas Dock, vi håper at dere har hatt en fin og behagelig start på reisen, sammen med oss her nå tidlig i morgentimen. Klokka rakk å bli etter 5 minutter over 12 gresk tid. Vi håper også at dere får noen deilige dager her nede. Det er jo godt og varmt, så vi håper at dere får kose dere med masse god mat og bading og soling. Og når det er tid for hjemreise om en uke eller to eller tre, så skal vi stå her og ønske dere hjertelig velkommen tilbake her hos oss. Så ønsker vi alle sammen en fortsatt god dag.